svaret. Jeg personlig mer opptatt av det livet, liv mellom disse bygningene, og hva skjer, som sagt, i første etasje og andre, tredje og fjerde etasje. Det føler jeg mye mer interessant i et sånn byutviklingsperspektiv enn hvordan bygningene ser ut. Fordi at bygningene, på en måte, hvis de kan se veldig pen ut, men likevel så er det dødt. Og det ikke, da det ikke vellykket. Ja, de må finne en mellomting, og hva vi har på leting etter de gode forbildene. Man reiser her og der og rundt om i Danmark, og det jeg vil gjerne at noen viser meg hva vellykket, for det ikke lett. Da var det du på den raden der. Det kommer mikrofonen bak deg. Hei, jeg heter Ingunn Thomassen og jobber i Trafo Arkitektur i Arendal. Jeg synes dette har vært veldig interessant. Det har vært veldig mange gode poeng, både med fokus på uterom og det som skjer mellom husene. Jeg opplever litt fra sidelinja i forhold til byutvikling at det fokuseres alt for mye på bygg og ikke på det å skape gode byrom. Og det senest i Barbu, er det snakk om park, men hva det, hvilke vegger, og hva det som avgrenser, og hva det som gjør et god utrom. Og så synes jeg det var utrolig bra i forhold til at Carlsen tar opp det med organisasjon og prosess i sånne utviklingssaker. I Arendal så opplever vi at det blir sendt ut masse ideer som for så vidt er gode, mer og mindre. Men det er noe med gjennomføringen av dette og hvordan organiseringen og prosessen er. Og da tenker jeg at kanskje kommunen burde ha mer fokus på den organiseringen for å tilrettelegge og bruke konkurranser. Få frem mange alternativer. Altså det var konkurranse i Barbu, men det er jo blitt helt tilsidesatt. Så jeg lurer litt på i forhold til om det er muligheter for, eller hvordan Arendal kommune, som er nærmest, da, eller hvordan tenker dere i forhold til utvikling av større områder på den måten, og organisering, altså tenker man å ta tak i det, eller? Det er mye bra tanker der, men det er noe med at ting skal gjennomføres, eller få prosessene til å gå. Fulgi, vær så god. Ja, jeg kan bare gi et eksempel på et prosjekt vi jobber med nå, som er Strømshuslette Myrene. Det er litt utenfor Arendal sentrum, men innenfor den kilometer, noen hundre meter. Og da eier kommunen ingenting, motsatt fra veiene. Det er kanskje fylket som eier de også, så det er på en måte vi eier ingenting, men vi har sammen med fylkeskommunene. Og for veier så har vi invitert 250 grunneier i en samarbeid. Og det er cirka 25 av de store som eier virksomheter, de andre eier eneboligene og boliger. Og vi lager nå en områdeplan, vi skal presentere det på onsdag, skisse etter verksted, hvor alle grunneierne er med, og de har med seg hver sin arkitekt. Og det er flere arkitektfirmaer inne i bildet, og dette er på en måte en prosess, men det vi skal frem til, er den overordnet, hva er høyde, hvor er de gode byrommene, hvor er de viktige grønnstrukturtrekk, hvor kan vi tillate høyder, hvor må man ned, hvor er solskygge forhold og alle disse andre, det er byutviklingsbiten. Og vi er veldig spent på hvordan politikerne takler det, for dette er ikke veldig vanlig kost, men så langt er grunneierne veldig fornøyd. Det er godt mulighet nå dette kommer på bordet, at det blir noen reaksjoner fra noen, det regner vi med. Det må det nesten være, men vi mener vi har en idealistisk utgangspunkt, og det er vår oppgave fra bystyret. I forlengelsen av det du sier der, så ligger det til grunn i mye av det som dere har snakket om i dag, at byrommene blant annet helt frem til sjøkanten skal fylles med blant annet leiligheter for å skape mer liv i byen. Samtidig så ligger det under det noen av dere sier, at liv i bybildet, det avhenger av relativt unge mennesker, og studenter har vært trukket fram som et begrep. Samtidig så vi jo også på den oversikten som vi så fra Arendal, hvor en leilighet var lagt ut til salgs for 17 millioner kroner, at det er jo først og fremst, for å si det uhøytydelig, gamliser som har råd til å kjøpe sånne
leiligheter I disse byggene som kommer. Hva tenker dere om det, Antonsen? Vi har sagt til studentsamskipnaden I Agder at hvis de kan tenke seg å bygge mer I Grimstad, så vi klar for å diskutere en plassering akkurat I de ledige områdene her I sentrum. Og det vil jo gå litt på tvers av den vedtatte planen, men det selvsagt noe av det aller beste vi kunne gjøre for å gjøre, liksom, for å holde byen ung. Og sånn sett så det også noen tanker I det gamle sentrum, hvis vi kunne få til noe ombygging sånn at det blir enda flere studenter som bor I sentrum, så ville det vært strålende, fordi da går de på en måte gjennom alle de områdene vi skal ha liv I, på vei til universitetet, I stedet for at I hvert fall 340 leiligheter nå rett ved siden av campus, som sånn som bidrar til at livet holder seg på campus og ikke her. Så jeg synes det en spennende idé. Ellers har jeg vel lyst til å si at vi kan heller ikke bruke for lang tid på å tenke igjennom hvordan vi skal komme I gang her, for jeg tror det veldig viktig at folk ser at her skjer det noe, at denne planen aldri blir liksom liggende lenge I en eller annen kommunal skuff. 2016 da Grimstad 200 år de første områdene bør være ferdige I 2016 om 4 år og da tenker jeg særlig på området I Vesterbokparken der vi har kalt rutebilstasjonen frem til nå det hadde vært fenomenalt hvis det sto ferdig som byrom på det tidspunktet jeg tror det praktisk mulig for Salt og andre som ønsker å lage noe på Odden, og også være bortimot I mål på innenfor det tidspunktet. Så, for jeg tror at det at vi kommer I gang I et område, gjør at det også blir lettere å få aktører inn I de andre områdene. Så, og det godt mulig at kommunen må drive dette her. Hvordan det skal skje, hører jeg gjerne hvordan de andre I panelet tenker om. Karlsen, hva tenker du om den problemstillingen som vi snakker om innledningsvis nå, altså dette med kjøpesterke eldre mennesker som da okkuperer de beste delene av de nye byrommene? Ja, min holdning at jo eldre jo bedre, da det like fordi dæver, da overtar jo ungdommen. Så. Jeg personlig tror at en av nøkkel til å få den blandet befolkning, og vi også snakker om en boligsosial profil I vår boligbehov, og det betyr bolig for alle, det at det mange boliger som planlegges samtidig og legges ut til salg. Det som vi har sett I Arendal I de siste 10 år, så har man hatt små prosjekter med 5 eller 10 leiligheter, eller 15, og da blir de I den på en måte kjøpegruppe. Det som skjer nå I Arendal at nå slippes det ut kanskje 300-400 boliger I den strandsonen, og da sier det selv, og det vet også de som står bak disse prosjektene, at det finnes ikke så mange 60 pluss, 50 pluss som har 4-5 millioner. Det veldig mange leiligheter I den prisklassen, men jeg tror når vi kommer til stikket så vil det utgjøre kanskje 10% av den totalen. Og da må det være billigere boliger for andre. Ellers på en måte de vil stå tomme, og det ikke ingen interessert at det bygges 100 leiligheter som ingen kjøper. Det bare idioti, så jeg tror markedet vil bestemme, men det også veldig viktig at kommunene pådriver på at det skjer. Det mange boliger som slippes ut, og på for eksempel Myrene og Strømsøsletet så snakker vi om 700 boliger. Det høres ut som veldig, veldig mange, men over noen år så det vi må ha, og det folk I alle alder, og I alle, det blir både familie der, det vil være pensjonister, ungdom og så videre, så at det vår jobb å sørge for at at det blir den spredning. Unnskyld, Butenkjøn. Jeg tror man gjør en alvorlig feil hvis man begynner å snakke om pensjonister som et problem I byutviklingen. Altså, det en fantastisk flott ting. Altså, pensjonister stadig yngre, I hvert fall I hjertet. De har stadig bedre råd, de har stadig mer tid. De har vært ute og reist. Pensjonister vil sitte på gata og drikke hvitvin om kvelden de også. De vil sitte på kafé, altså det og vi må ikke innbilde oss at studenter kan kjøpe nye boliger med utsikt på kaja I Grimstad.
ungdom har aldri hatt råd til å kjøpe ny bolig på den måten. Altså ungdom har vi for å kunne kjøpe den der bakgårdsleiligheten etter at pensjonisten har flyttet ned på havna. Så det er et dynamisk spill, men hjelp meg, det er jo en fantastisk kvalitet hvis dere har mange pensjonister, eller sånne hvithårede folk som meg, som er villige til å kjøpe seg inn der nede hvor det bygges nytt. Altså Bernt Stille Karlsen har masse av de kundene han har som kjøper boliger i Sørenga nå, de er 55-60 pluss. Det er flotte folk. Vær så god, da er det der, Dag. Ja, det er Bjørg Eide, jeg er KrF-politiker her i Grimstad. Jeg synes det har vært veldig interessant å høre på dere alle. Jeg har sittet og sett på området her og tenkt, du verden, så godt det er at vi er litt trege. Fordi at det gir oss muligheter i dag at ikke det er gjort noe med områdene. Og det var spennende å høre dette her med at man kjørte biler i gatene før, så gikk man i gatene, nå sitter man i gatene, etter hvert så ligger man i gatene, vil jeg tro. Sånn at vi må tenke litt fremover når vi nå skal planlegge. Det som jeg tenker litt på når det gjelder, jeg synes det var veldig interessant med den der konseptkonkurransemodellen. Det jeg tenkte litt på, for nå vi vet at en havneplan med høyder har vært veldig opptatt av det. Og så var det også snakk om da premisser som blir lagt på konkurransen. Er det sånn å forstå at i Oslo har man nærmest gitt fritt spillerom, eller har man lagt veldig mange premisser med for eksempel høyder, utnyttelsesgrad og så videre og sånne ting? Ja, Karlsen, vil du svare på? Ja, den konseptkonkurransen som var på Tjolmen, den var rimelig fri. Ikke helt fri, men rimelig fri. Og da hadde Oslo kommune et utgangspunkt at de hadde gjort et fjordbyvedtak. Bak fjordbyvedtaket så lå det noen tjukke i og for seg utredninger om hvordan man kunne tenke seg å utvikle området. Ligner litt på en sånn bruttoutgave av havneplanen din. Men så når man så begynte å jobbe med det, så jobbet man ganske frikoblet område for område. Og det tror jeg er mulig her også. Altså det området her er akkurat passe stort til at det går an å gjøre det. Men det krever selvfølgelig at du er villig til, hvis det kommer opp et godt forslag, og renonsere på det du mente i går. Og så krever det at du gir arkitektene og utviklerne frihet til å tenke kreativt. Og der er jeg helt enig med min kollega fra Arendal. Men at den nye sørlandsarkitekturen er ikke laget enda. Den er ikke laget. Altså 1800-tallsarkitekturen vet vi hvordan ser ut, og den kan vi fortsette å kopiere i 100 år til. Mer eller mindre dårlig, og noe av det er fryktelig dårlig, for å være ærlig. Men den nye arkitekturen har vi ikke sett. Torskholmen kan ha en ambisjon om å sette buemerket på den nye sørlandsarkitekturen for de neste 100 år. Det er ingen mulighet, for det er ingen som har satt det buemerket. Jeg kan ikke si at det er satt i noen av de andre byene, og det er akkurat lite nok og samtidig spektakulært nok til at du kan få, holdt på å si, i Norge, stort sett tror jeg nesten alle arkitektfirmaene vil tenke på at det der kunne vært moro og ta og tømme tankeboksen sin inn i den der holmen der, for å se hva man kunne få ut av det.